Har du noen kjennskap til han? Ja. Hva det som skjer? En video. En video? Ja, en YouTube-video. Jaha. Og det har du snakket med noen ledelse i senteret her om det? Nei. Nei, da må du bare avslutte. Ok, det er greit. Ja. Yes, det er bra. Dere er på privat, så nå må du snakke med dem som...